Jón fyrir að kjeipa sér en bók á netinu. Han skriver sine gjaldskortopplysningar som han venur. Allt tidist som vant, men det som Jón ikke vet at det som han ser av skudjanon en falskur nethandel som en telderannar har sett opp. Hvordan blir dette til? Alla telder som knyttar at internetten har sine egna IP-adresser. For jeg vet ikke skulle nøyast að minnast langt talrød være særstakt ørkesnavn knytt at IP-adressene. Ta Jón skriver navnet og heimasøyene sender teltene en ombund til IP-adressene og hører til hetta navnet. Hetta gjør teltene i ekgang til tar anbætarar og omsider heimasøyene. Ombunden vil sendt mittel personen og navnet anbætarane inntil ombunden røkker en anbætare som kjennes vi heimasøyene og Jón atlar av vidja. Teltan tror vanliga uppa fyrst og attemeldingina. Hetta ger at telderenaren kan døyja teldina under vid falskun sværum vid tog urslite at teltan viser Jón i en heimasøye som ser rødt ut men som i verleikanen stort av telderenaren. Og ta Jón nu skriva sina gjaldskortopplysningar ger han honom etgang til at misnøyta dør. Tui betur finst ein løsn, og hon øyder DNS-sek. DNS-sek tryggar at Jón bæra forrettar attemeldingar fra navneanbætarunnen, og tryggar somleis at attemeldingen ikke brøtt av enun. Ta et økesnavn tryggar vi DNS-sek, få allar ombøner etter IP-adressen og et attesvær vi en talgildar underskrift. Om teltan fer et attesvær vi økesnavnen utan rødt og underskriftene, vil Sverige avvurst. Og hendan hatt nøydes Jóni ikke at øttast at han vidger en falska heimasøye. DNS-sek tryggar at Jón og vid ødel trygt kunne vidja til heimasøyene vid vilja.